Bli med oss videre denne torsdagskvelden. Straks det klart for finalen mellom denne ukas tre bruder. Og fra og med kveld viser vi nye episoder med Gordon Ramsay som rydder opp på restauranter i USA 2030. Minner også om at siden det torsdag blir det parseremoni i kveldens Paradise Hotel klokka 21.30. What's that mean? Programmet presenteres av Nelly.com. Nei, se der. Nå kommer tobeiningene langveis fra. Bixit gir deg energi som smaker godt. Kjøp tre valgfrie Bixit og få inntil 400 kroner rabatt på alt av sports- og turtøy på stormberg.no. Bixit gir mer, så du har mer å gi. Kjøp dine personlige favoritter i Norges største skobutikk på nettet, brandos.no. Prøv skoene før du bestemmer deg. Alltid fri frakt og retur. Brandos.no. Life consists of 29,000 days. 10,000 of those days are spent sleeping, and another 9,000 working. Not to mention the computer. And how many days simply slip by while we're doing nothing? Before you know it, all your days are gone. So use them wisely. Because life is not the days that pass by. It's the days you remember. Thailand, Cuba, Mexico. På startur.no finner du nå alle våre eksotiske reisenyheter. Det bronsefinale! Ja, ja! Fort gjort møter det ene laget i en spennende bronsefinale. Kjør! Arnulf som motstander, tenker jeg ganske lett match. Det langt ned. Det 25 meter ned. Det et godt stykke. Flikke på nøkkerne, Lina. Kortets mest seksuelle oppgave, den gikk jo til meg. Nå for første gang jeg har fått høytpust. Fangene på fortet, søndag 20.00. Fangene på fortet i samarbeid med godtjobba.no. Et sterkt familiebånd. Og skjebnen som rev dem fra hverandre. Lidenskapens pris, lørdag 21.30 på TV3. I want to meet my finest, my best friends. Tilbring fredagskvelden sammen med gamle kjente. Ah, I used to be a real jerk, but now I'm a people guy. Politiskolen 3, i morgen 21.30 på TV3. Her på TV3 skal vi nå se hvem av brudeparene i denne ukas tre bryllup som vinner en luksusreise. Katrine Sørland er klar med finalen. Minner også om at vi har satt fire viser The Kingdom klokka 21.30.